Dagens vers er ifra Hebreerne 4,16. La oss derfor frimodig tre frem for nådens trone, så vi kan finne barmhjertighet og finne nåde som gir hjelp i rette tid. Og det som er så fantastisk, er at Gud har gitt oss så stor nåde, og han er så utrolig glad i oss, og vi er hans barn, og det er så fantastisk å tenke på hvor mye han elsker oss. Han elsker oss akkurat som vi er. Og det synes jeg er fantastisk. Ja, vi gjør noen feil og sånn iblant, men han bare gir oss masse nåde. Så det er fantastisk hva han gjør. Vi snakkes. Ha det!